Klar. En. To. Kjør. Start. Det er omstart. Omstarten ble forårsaka av ekvipasje nummer 7, Thomas Mjøen med pavesokken, som var for tidlig ut. Kjør til ny start. Klar. En. To. Kjør. Da er vi i gang med dagens første løp. Der foran igjen Balderperla. To fangen trykker seg tidlig til tet. To fangene foran en Balderperla. Stor luke ned til tre Stormare. Deretter fire Tverdalstrippel. Fem Solør, jo. Fra det lengste tillegget. 60 meter, vel å merke. Seks Jardar. Sju Pavesokken. Galopp er derfor fem Solør, jo. Første 500 meter passeres hvert øyeblikk på kilometertida 29,8. Feltet det anføres med runde igjen av to fangene, en Balderperla. Kontakt har det blitt for tre Stormare. Skygge gjør nummer fire Tverdalstrippel, deretter seks Jardar. Kontakt også for fem Solørjo, sju Pavesokken. Et mer samla felt med langt strekk i forrige øyeblikket. To fangen der foran. To fangene, en Balderperla. Tredje, nummer tre Stormare. Første 1029,2. Jardar dras ut i andre spor for foran seg tre Stormare. Tre Stormare da på vei fremover ut i tredje nå for nummer seks Jardar. Godt gående der bak, sju Pavesokken. To fangen, en Balderperla i rygg. Der på utsida tre Stormare, lenger ut seks Jardar. Vi svinger inn på oppløpet i det. Det er ledelse to fangene. Derimellom tre Stormare, seks Jardar, lengst ut sju Pavesokken. Galopp i tet er det for nummer to fangen. Da er det grep seks Jardar, lenger ut sju Pavesokken, seks Jardar, tre Stormare. Inge Melby på vei til seier med seks Jardar foran sju Pavesokken, tredje tre Stormare. Inge Melby, etter en flott prestasjon med Mister Pagadis, så avslutter kvelden på mest strålende vis med seier med Jardar. Ja, det var kjempebra. Han det er jo en gammel kriger, og han vi kjørte litt rutineløpen her på tirsdag, og da var han ordentlig på høyre, så da fikk litt ambisjoner. Selv om 80 meter er 80 meter, så har han liksom vært
herda litt i halve lag, og ja, når Jomarsen kom bort der og Pavesokken måtte gå rundt oss der, så tenkte jeg da hadde vi fin sjans. Så det var, nei, jeg stod på bra og gjorde et godt løp. Det er bare å takke og bukke for å låne og lære til hesten om Kåre. Herlig. Da kan du si takk til alle som har følt oss i sendingen med sammen. Du har rett i kamera. Tusen takk for en kjempefin dag.